Vi ønsker alle er velkommen, og i sin tid som sitter og vi kjønner vi lortet. Vi får nå begynne å synge en sang sammen. Han sender i sang på godsfolk og nummer 1138, men jeg har så ångat vært vidt til å synge. Han rettelig spesiell, og han lenker, men jeg helt lukket at han hørsker så vel til det her evne som vi tar, å synge han. Vi begynner på noen bibeltimer, og vi begynner først med Mosebok, og så lenge som Herren løyver, fremtiden kjenner vi ikke til. Men vi får begynne i første Mosebok, første kapittel i kveld, og hese sankeren, han der bibelske bøkene er. Han nummer 1138, og i sangbok godsfolk. Minnas vi der bøker mongo, og ble ånne standa, mengar min trongo, prekk signingstå. Dali oi skal okkon rea, nan permo 66, ta vi byrja vel, enden skal, Ödlun röjnast väl. Testamenten vid böjta, gamla nutja nevna dig. Minnas bökor tröjd i nutjo, tillkomma tvei till tjej. Monor tau tull att minnas, og så bøker du bæl, tau vil halda målena, bæje stor og små. Fyrst i biblion standa, bøker 5 og mævrar. Moses mikli og i Guds anda, vi fylgjer tøy. Daumar bælk vi sorgar loikon, rått vi søyne indes brå. Vi sannløyk sjå, virjan fra, tøy vid alda av. Suttjar profeter Samuel, leggur navn til bøker tvær. Konga bøker og i tale, jevnt vi krøk og bøker tvær. Esra Nehemias Ester, Jobb og Solma bøkjen støv. Til årstok gav, pratik og slav, framman og songsløv. Jesus nevner sannløgs åre, som Messias skriva da han heller schatten falske, som Godsonen vraka Jeremias sorgar sjøntjer, men alvar som tau, og Esekiel løysa manna så. Vid Hosias Joel Amos, Obadias Jonas Sjøn. Vigana hon søyan hitta, Habakuk Sefanias namn. Akka Sakarias
stinner, men okkon lyfte om. Malakias bau, okkon tau, Gaudur kom og bau. Oi du nutja brått vi finna, Gleje boje grøtt sett fram. Fistur tottlare Matteus, annar Markus høyder han. Lukas skrivar vela boje, Johannes søn døyra grin. Og ta hitta vi apostlar i, Troar kappas liv. Paulus trøynur fram av paddelen, skrivar dittje litt og vel. Og no lange saran etter, at Guds badne trøyvast skal. Og til Rom og 2 til Korinth, så Galatia Efesos, til Filippi vent Kolossesen, Sigma og Rochen. Thessalonika fær 2 brød, unge Timotheus og til Titus og Filemon, endar brava skifter. Så han kom med brevet, Jakob 8 og Peter 2. Så Johannes troi, og så bloi, apostlar hjarta oi. Med de enda ber nu sånger, Judas skrivar stort og bra. Og i berens flåg og en fanger, Gleier en strøye hånd. Minnesbøker gauar kæro, som Guds ande okkon gav. Gudes andlig lån, vi kvann få, årsins grån. At det Rådmund Elia, som hever gjørst han denne sjanken for nekken Arens Vejane til en ungdomsleo og i Sarepta. Vi skal nå fære i kvöld, atter til 1. Mosebok, 1. kapittel. Så kvöld, ta verda mer en innløying til disse bøyplugene. Det som er inneholdt. Og vi nærmer vi etter her at livet et mysterium, men for okkon som trykker av skriftene det ikke et mysterium langer i så måte. At God har sendt sin åpenbering til alle mennesker som kurser alle de som har finnet skriftene. De har altså finnet en klare frasøgn om hva Gud sier åpenbære. Han åpenbæret til for oss at til ham som har skapt oss, til fra honom og videre kommen. Annars det et størst mysterium som menn har, som nevnt i sista kvöld, og menn har gransket etter og gransket etter og gransket etter enn om liv. Men tar koma til kost, alt koma vi til kost. Vi finner ikke til det som her vi egnar filosofi til håpløst, til vannløst.
Men som säger, vi trunner av skrifterna, det som tar skia, og vi tar det her som tar standa, og som tar sjølva skia, at det tikknar til lærdom, at det allydant. Så har vi finnes jeg vita. Hvor vi det jo her, og dette sier Paulus apostel, da han taler til grikkar og i apostelsøvne. Han sier det her at til tog vi det jo her, fire, ja, vi skal søke god. Det sier Paulus. Det tog vi det jo her, folk. Men mennesker er fattelige, og mennesker løyder etter ødlen øren, utan at søke god. Vi søker ikke god. Og det er bare Guds nøye at vi kommer til hans her, at han kallar oss. De som ikke vilja være kattelen og løyen, og løye heter kattelen, de være fordømt. Det er ingen vevn for et av menneskene som forkastet god og hans større frels. Så han har gjort sånn ekv for at bære oppenbere henne og ikke minst at utføre det som skulle til for å frelse oss. Vi begynner å lykke på første Mosebok, den første kapitlet, og dette er skapende søvann, og jeg leser 5 første versene, men jeg hadde tenkt å lese det etter nå, og ikke hva han skapte den første dagen. Og i opphavet skapte Gud himmel og jord, hjørnen var øyen og tau, mysker var i djupen, og ande Guds svøymeie i vattnen. Gud sier vi ljøs, og ljøs var. Gud sa at ljøset var godt, og Gud skilte ljøset fra myskeren. Gud kallet i ljøset det, og mysker kallet han nått, og kvöld var, og morgen var første dag. Det så her at Gud den første dagen skaper hjørna, og han sier ver ljøs. Og ljøset kommer, og det er på en måte som vi ofte han sier. Han sier så, og kvöld var først, og så morgen første dag. Da jeg ikke så nærlig på det her, så synes jeg vi det her er et ølvatten. Han tar seg om vatten. Og jeg kommer også med en, si at jeg det som har stått litt søv. Samarbeidende Skottland, han er også vel kjent, til nek som kjenner navnet samarbeidende. Da han skulle opp til motorpassere prøve, og så nær det tog i. Så ble han spurt rundt alt det som en motorpassere eller maskinmåster skal vite om en motor, og det jeg kan klare han sikkert funnet. Og da han så var litt ned, så kom der vi en sånn, jeg vet ikke hva han kallet det, en sånn trikksporning, sånn snedig sporning. Og det er ganske fire at jeg vet om du ikke kan få mannen affære oppe, at det var som kvart ene vet jeg nek. Og da skjøtt, og kvart han for skruhatt. Og han iveis ikke ui. Det er det bare vant, sier han. Og jeg tar ikke på det her i samfunnet. Her er det bare vatten. Og så er det jøren i skapt, men noen er under vatten. Og så kommer vi til annan der. Så sier Gud, og et kvøl skal være midt i vattnet til å skilje vatten fra vattnet. Gud gjør det til kvølvet, og skilte vattnet under kvølvet fra vattnet i kvølvet. Og så var Gud kallet i kvølv i himmel, og kvøld var, og morgen var annan der. Vi ser at nå skjer god og jøkken hos vattnene, og han skiler det som det två parster, og han skaper kvalve. Dette her, nå blir det blå åkken kjent. Dette kvalve som vi sutja, bare for kjoldan og farge. At det er klart, så sutja det på underfotla kvalve, og ikke minst i myskren og det som man sver alle kjøttene der. Det er så flott, og det er så størselig det som god er skapt. Og han skaper dette kvalve, og han kallar det for himmel, og han sier det på den måten at han skiler vattnene så at kvalve, han skilte vattnet under kvalvene, fra vattnene iver kvalvene. Og så må jeg halde jeg hørst at onker sier at vattnet iver kvalvene, det var det som kom nere i hjørna, det er syndafløen vær, men det var det ikke.
at han nevner bare for bygengande. Det så ikke Bibelen som sier det, det er ikke. Men så får han holdt vi vattnet under kvalven. Han sier vattnet under himmelen skal samla seg sammen og øyne stegi så at torrlendet kommer undan. Og så vær. God kallar i torrlendet gjør, og vattnet som han er samla sammen kallar en skjekv. Og God sa at det var godt. Jeg husker så rævlig størslig etter det. Og jeg fantaserer det her. Ja, hvis man kunne bli steg her, det er god skapte. Nå kunne de jo sitte i rumtekskipen, som de har gjort, ut i rumtene og hitja nere i hjørna. Og hvis man forstiller at man var i en sånn posisjon, og kunne se i hjørna at han kom fisk fra den kave, man kommer under vattnet som en større kveler, og hun fer opp etterne. Og Mount Everest, som det haksta fjallet, og alle fjallene her, og Araras fjall, som Arsjen 17 stranda jo, de fer opp etter, og Mount Everest fer opp på 8.800 og nekrar forsmetrar alltid det er. Og så stekkar dette her. Det er virkelig flott og størslig. Men det skapar det sjøvan. Og det er anfall sagt øyelig stort, bare vi nokre få versjon, akkurat som til bad, men samstundes er det så størslig og flott. Og man kan bare via forstilla seg og fantasere om hvordan det er hvis man har kunnet se etter her. Jeg tenkte på at det var ikke gjøre det så nok, alle helst ikke akkurat så løs ut, ta som ser ut i det, men hvis vi husker om det, at hun så akkurat ut som det, så har vi tenkt på det her, at det var omreppig at Danmark ikke slapp til å være til. Det kom akkurat undan. Og så hevde stegi her, så gjerne, og flau og fjøra, og Herren sier, her skulle stolt og bilder tøyner leggast. Havet til brusar og møter og vi kjenner neglebrim i fargen, det slipper ikke langer inn opp på anna vist. Slipper langer og kvart, det er særlig ilvever og stor flau, men det slipper ikke langer enn vist. Og måtte Everest bli vi av være her, vi så innom 8.800 og noen forsmetrum. Det er Guds skaparverk. Det er øyre tala til okken. Og at tilbe den god som vi gjør det her. Så jeg stendet til at god kallar i torrlandet gjør, og vattnet som han er savnet som hei savna seg saman, kallar en skjekv, og God så at det var godt. Så sier God, jorden skal bæra græs, orster som gjeva fræ, og frukttrø som bæra frukt i fræn og ui, kvart etter søgn og slæja i hjørne, og så vær, jorden bæra græs, orster som gav fræ, kvart etter søgn og slæja, og trø som bæra frukt i fræn og ui, kvart etter søgn og slæja, og God sa at det var godt, og kvöld vær og morgon vær, tria det. Så sier God, ljus skulle være av himmelkvallen, til å skilja det fra nått, de skulle være til tekjen, og til å avsette tøyer, det og og de skulle være til ljus. Av himmelkvallen at lysa i hjørne, og så vær. God gjør det de bare større ljusene, hitt større til å rå om dagen, hitt minna til å rå om nottene, og stjøtnerne. God sette deg og himmelkvalven at lysa av hjørne, at råa i dagen og nottene og skilja ljøse fra myskren, og God sa at det var godt og kvöld vær og morgon vær fjorda dag. Vi så at Herren skaper sjølna og mannen i kjøttene den fjorda dagen, og jeg spurte Mr. Dave, som var her i fargen og helt tro i seminar i fargen. Han en vitenskapsmæver, nekkolærter, høgtlærte mæver og lærere i mange år. Han var fra Boston, og han var her i fargen, og han helt et møte her i Skilova. Og jeg spurte han tog seg om i sviskjøften, om man kunne stå spurningar. Jeg sier ikke første Mosebok, første kapittel, og til at det er som God brukte, det var ikke det er på 24 tøymar om samtøkere.
Så god skapte ikke hese skipanene, for han har skapt og trodde det her. Det var ikke min fjorda dagen han gjør de hese skipanene som vi bruker. Men han vil ikke gjøre meg rett. Han påhelt her at hans personlige mening var, han tror tog at god skapt i 6 vanlige år som vi drukner. Men vi åkken tryggvande. Folk kunne trätast och strujas om sorg det äntligen. Men jag huxar om det för åkken tryggvande. Vi kunne hava kanske imsa meningar och en ser kanske 8 och han ivas och omkring men annars säger. Men hvis vi ikke diskuterer så langt, og enn minne skulle vi trätast om det. Så vi tryggva, vi som tryggvande, vi tryggva at God kan alt. Så han kan skapa allt dette her etter 6 vanlige døvun. Han kan også skapa det og bruke omkring æra tog og bruke langere om det hvis det heldre, ikke han heldre at det var bedre. Så er det ikke klandrast om. Men det kan være interessant at vite virkelig hva det ordet sier. Det er det som vi skulle halda oss til. Det er det som ordet sier. Skriften er. Hesen høymeren, han vil ikke det. Han vil ikke lurt et skriften. Og tog fer han vittler. Og han er alltid vært vittler. Han ikke alltid. Men han er under synd og det hendt så kjørt. Og det er så ikke langt i 3 kapittel her. Ta snava i menneska og for under synd. Henta bøkken, resten av hans bøkken forteller okkur hvordan menneska er færre av løy og høymeren kjenner ikke god. Men det er godt at det var tidlig med det som bådskap som Bibelen sier og lyder at det som God sier og at vi er en fleste personer og at standa at tryggare grunn som sankeren kjær råd med lia enda i årsens første grunn. Det er det som vi standa av. Det sier Paulus i Efesosbrevet, kapittel 2, vers 20. Og vi er oppbyggt eller vi bygger av apostlarna lærer og profeterna lærer. Og Herren Jesus Kristus er hoppstøyner i kjolvor. Vi kommer så til 5. dagen, 20. vers. Så sier God, vattnet skal være fullt av livande skapningen, og fuglar skulle flikke vi i hjørne under himmelkvalvene. Og så vær. God skapte de store sjødyrene, og alle de nøgt av livande skapningen, som sjekkveren er fotler av, kvart etter til slag. Øysen i alle fuglar vi vondjon, kvann etter hans slag. Og God sa at det var godt. God signa i teg og sier, nørest og vaks i tale, fylle vattnet i sjøvnen, og fugleren nørest av hjørne. Og kvöldvær og morgenvær 5. dag. Så sier God, hjørnen skal leta komme fram livande skapningar, kvann etter hans slag, fæskrittur og viddeldur, kvart etter tesslag og så vær. God gjør det i viddeldurene, kvart etter tesslag, fæg etter tesslag, og at skridurene av hjørne kvart etter tesslag, og God sa at det var godt. Så sier God, lærte okkom gjøre mennesker. Og her er det første for dette kommer fram. Han sier ikke lærte meg, han sier lærte okkom gjøre mennesker. Og vi så ikke etter etter møtspøkene og nærkere ferien her, at det var fløyre. Såneren har alltid vært til. Han er god. Det sier 1. vers i Johannes evangelium 1. kapittel. At god er øyn, og at såneren er øyn, men at har er øyn og samme personer, og året er øysene, god og Kristus. Og høyla i anden, sjålvand. Og tog er det vi lærer om tro i øyndene, som det før er sagt, at ordet tro i øyndene finnes det ikke på Bibelen, men læren om at høyre trutjer, hun finnes.
Og dette var det som Jesus sier, og når han sendte lærersønnerne ut, så sier han ferdig og kunngjør evangeliet for alle skapningen, og døype deg, og i navnet færsins, sonarens og høylajandarens. Han sier så her, lær til okkon, gjøre mennesker og bøyla til okkara til å være okkon loik, hon skal råa, iver fiskonen i sjøvnen, og fuglen under himmelen, iver fænen og iver atlar i hjørne, og atlon skridoren og i hjørne skruja, så skapte God menneskene, og i bøyla til søgnen, og i bøyla til Guds skapte han henne, som mann og kvinne skapte han deg. Og God signa i deg, God sier vidt deg, nørest, vaks i tale, fytle hjørne og gjør det til herrer hennere, rai i fiskonen i sjøvnen, fuglen under himmelen og i kvarjen dyri og i hjørne rørest, og framvei seg God, jeg gjør til allar orster og allar i hjørne som bæra fræ, og alt rød som bæra frukt vi frænen ui, hetta skulle tid heva til føy. Og allon døyrunnen av hjørne, allon fuglunnen under himmelen, og allon og hjørne skrujur, allon tøy og hever livande sal og i sær, tøy med djevi alla grønar orster til føy, og så vær. Og God sa, alt det og han har gjørst, og det var sera godt. Og kvöldvær og morgenvær sagt av det. Nå har han skapt menneskene til og med, nå sier han at dette skaper av verset, så ser det sera godt. Så stender det i øren kapitlet, så la oss fullført hos himmelen og gjøre, og atler herur tar det. Kjenda dagen, fullførte god, verste og han er gjørst, og han kvulte kjenda dagen fra öllum versen og han er gjørst. God signa i kjenda dagen og halga i han, tog han dagen kvulte han fra öllum versen tog jo god er gjørst, tog han skapt. Og så sier fjorda vers og hes kapitlen hette sjøvan himmel og jør, ta i teg var skapt. Og man får lukka som til inntrykk av at han endar på andre måten. Men det det ikke, det her stedet å komme. Han begynner på han kan lukt her. Han sier, hette sjøvan himmel og jør, ta i teg var skapt, tan det og god herren gjør det jør og himmel, kolon. Så kommer det her, som han sier, det sjøvan. Han sier, enn vær av hjørne, ongen rummor av marsjene, og ongar orster var enn vaksnar opp av marsjene. Så god herren har ikke lagt regna hjørne, og ongen menneska vær av durska hjørne. Ta stå i tåka opp ur hjørne, og vattna i alla marsjene. Jeg har personlig ongat lise nekra fragrøying om et er fra nøkron. Det er helst til, og onkom man hava noen vet her. Men jeg har siden jeg møte i alt med lov. Og jeg har omgang til hos nækran vidgjørst dette her og tale om dette her. Men det som stender her sier dere til at dette kommer ikke 18 år, første kapittel. Du kan ikke ta annan kapittel som 18 år. Nå hender hatt første kapittel, så hender dette i øren kapittel. Så dette som hender her, dette er hendt, og i første kapittel. Så tredje dagen skapte god. Ja, vi får etter i kapittel 8. Her han sier at vattnet skulle savna seg og jøren kom undan. Og så sier han 12. verset, jøren bær græs, orster som gav frä, først etter søgnens leie, og trø som bær frukt, vi fræn og ui, først etter søgnens leie. Og god sa at det var godt. Så jøren bær her græs langt og trea deg, og frukt og orster. Og han skaper menneska, så en av kapitlene som vi løser,
Og nu leser vi det i kapitel 2 at til han ikke regna hjørne, og han ikke mennesker til at du skal hjørne, så dette sier dere til at dette en undersøva som skriva. Så er heldig man tenke det. Det ikke noe som skriva og som gir hit til ånds, men dette her ser ut til å være en undersøva og skapene som bare lydig ordre tidlig ord. Og hvor det så, det var det ikke. Og hvor det stender her i ørende kapitlet, det var det heller ikke ånga forklaring på det. Men hvis man setter i dette verset, enn vær av hjørne, ånge runder av marsene, og ångar orster var enn vaknar opp av marsene, tog god Herren hei ikke lett regna hjørne, og ånge menneska være at du skal hjørne. Så hei det på en måte passer bedre av her i første Mosebok, første kapitlet. Her er god gjør det her. Og han lett hjørne komme undan, og så har hun lige avfruktbør å begynne av i. Det som han sier her i årens kapittel. Det var ikke vatten. Men det som så henter, sier satta vers i årens kapittel, ta stå i tåka opp og hjørne og vattna i alle marsene. Og det hadde man så vært hent 3 av det. Men det stender her. Og jeg har så ikke nærkere djubare forklaring om at det inn at dette lukket som en endertøk. Efter alt som man har sagt. Så tar han, så kommer det kjente vers i årens kapitlet. Så sier han, God Herren mynda i menneska og molden. Nå får han efter til dette, som han har sagt, men han sier noe mer her. Nå sier han noen hva han gjør det menneske er. Og i første kapittel sier han bare at han skapte det i myndgods som mann og kvinne, men nå sier han at han gjør det menneske og mold. Så er det kommet noen vers her om Edens hava og her rundt om her. Det skal vi leve om. Første egna kanskje, eller først nå hos her, og for å kjenne vers. God Herren sier nå, ikke er mannen noe godt at være åndsamadler, jeg skal gjøre honom en hjelp som høskar honom. God Herren hei og hjørne mynte alle dyr av marsene og alle fugler under himmelen, og han løtte til Adam for å vite hva han for å kalle til. Det Adam kallet hva en livende skapning, det skulle være navn hans. Adam gav til alle fan og navn, som løs fuglene under himmelen, og alle dyrene av marsene, men Adam var ingen hjelp at finne, slik som høska i hånden. Tale av god Herren fastans vøvn fattla Adam, og ta i han var sjån av vår, tog han ut av rivon hans herra, og fyllte etter i holdet. Av rivon og han hei tidsi ur Adam, mynda i god Herren kvinno, og løtte henne til Adam. Ta sier Adam, hesa fer det bøyn av munnen bøynum, og holdt av munnen holdt. Hon skal øyta kvinna, tog av mannen hon tidsin. Tog fer mæveren fra feir og mæver og heldig seg til konesuna, og teg bæg være åkt holdt. Teg var nætjen, bæg Adam og kone hans, men teg blikva av oss ikke. Så her sier han først hvordan han skapte menneska, altså til å si av mannen. Han gjør det normalt. Og nå sier han, og fra her, i enda av kapitlet, hvordan han gjør det kvinnerne. Og han skapte han bortsett ur Adam. Han skær og riv lest ur Adam med han svev og breder han, og tog så og mynda en kvinne bortsett ur snir. Det var vist å ta klok, eller klok og ta, jeg vet ikke, ta grunn etter oss, men det råkner vi nekver. Og flenda at disse skapene så vidt vi går. Men hun er verlig, til å holde sikkert. Hva er det som gjør til at mæveren ikke får fri, for kvinnen er kommet etter hans rolle liv? Det får han ikke. Han får ikke fri for han finner kvinnen etter. Og hva er det som gjør at kvinnan føler seg dritten av til mannen?
God har skapt detta så underfullt. Og vi faktisk ute i samma. Høyre til i samma. Og han sier så at det her tog fer mævren fra fæger og mæver og helder seg til konesøyne. Jeg skal legge mest til konesøyne. Hetta var atlandet av god. Hetta Guds verk. Han skapte Adam og en kone til å være håndelig hjelper, og til at menneskene skulle formeres. Og hatt leit å stå være på tammatan, så skulle familier komme, mæver og kone og bødd, og hette det i Ella. Her så gjørs det godsfrykt, her mæver og kone trykk var god, oppe i den sånne bøttene til det gode, her blir det et godt samfunn på sjøer. Men djevelen begynte på en av veien at jeg gjør for 3 her. Og det var så ille kjøtt, så ser man at det begynte å få seg morgen øyne kom. Og god teor tolererer til øyne godsmenn. Vi leser store godsmenn, og i Bibelen fløyre. Abraham hei morgen øyne kom. Han hei så kostet så minnes svara av Løyve, tratt kvinnerne. Og fikk bøtten i henne, eller fikk en son i henne. Og Jakob hei fløyre kone, og der kom det at Laban, versfeier hans her, lompa igjen. Men også 17 leser vi det her, David, han hei fløyre koner. Og allikevel brukte god til som venner, og god til å tolerere øylandek. Han tolererer, jeg husker om etter det, han tolererer øylandek ved okken. Det stender at han leter sjøsen av skoene i beie rettvis og avrettvis. God tolererer, og hvis han størde til, så hadde vi et ødel døy på en av vei. Men han ber iver vi sin skapning, til han vet at han har fått det synd. Og han røyner å dreie okken til sågen. Men jeg husker om et her, til alt som god ikke for å tolerere. Han tolererer ikke at take okken inn i himmelen til seg. Utan vidt og endefått. Det gjør han ikke. Så vil jeg vite, han vil ikke ha hans himmel bløver og et helvete som hentet hjørnet blivet. Vi er mennesker her gjørst det, kjolt. Tog for ånden å slippe inn. Paulus sier det i øynene brøven som sier at han bor i ljøsen, ja, her som ånden mennesker kan komme. Det er kjørlig som norske skote, og vi sitter etter øysene, og vi færer om god vil, og man får høy til å fære ut i jøkken med oppspøkene her, så det er unga skott som er oppspøkene. Hvordan er god, da han kom ordentlig nær selv hvor de gjør her. Folk ikke måtte ansa seg. De måtte fære om en marsk, når de døde det. Og øyneste vever, og nå kommer vi til evangeliet, vi enda her i kvöld. Evangeliet. Det som lever ut alle mennesker, det at det som Jesus selv sier, vi Nikodemus. Nikodemus kom til han, og for å ta seg ved at Jesus får bøyne ved til dette sentrale. Og han sier ved den høklærte mannen, av Jøta, han sier, tid må føast av nødjo. Og så det, hvordan vil man føtter av nødjo? Jo, Jesus kjøper på at han har sett det øyla tors først, og til Nikodemus var det øyla tors først, men så leser jeg bare lydsen langer, og så kommer vi til å kjente seg skriftet i Bibelen, at så høyt elsker jeg god høymen, at han gav sånn øynbarna. For hvert han som tror han, ikke skal fortapes, men hava av et liv. Og bakker vi i første kapittel av hans evangelium, så sier vi der,
så många som tog emot honom gav han mått av bøttengods. Tøymer som tryggva av navn hans her. Det vil si, det bøttengods, og det født av nødt. Og det var handa måten og mennesker vi født, og vi må slå her fast, at endurføying bare og på handa måten. Det Guds ande som ender for mennesker, da mennesker bøtter seg og sier takk. Det ikke annet. Men nu skal jeg enda først vi er bøn. Herre, vi takker deg for at vi kunne ha vært her, og vi har ikke gjort noen skapende verset, det er underfulle, store skapende verset. Vi ber deg om at du skal signa det som sagt til gjørstene, og hjelpe oss at ta et år til dere her, og ikke annet her, at lytte av alle frelse, utan det som du har sagt, uten året. Det ber vi om. Vi ber for en anstrekkende som vi lyst til, bare her og i kjølvarpet. Og i Jesu navn. Amen. Nummer 694. Hin ljøse davers vann stilt vær i Herrens huset, Guds lampa enn held vakt, her iver Herrens pakt, ta knapplige i stille nått, av vinsøyn Herren kallar holdt. Se der svann stilt vær i Herrens huse, Guds lampa enn held vakt, her iver Herrens pakt. Ta knapplige i stille nått, av vinsøyn Herren Gjev mer som Samuel, og åpen vekje øyra, et veli høyra må, ta tunen kallar av. Så glør fram i stille vel, og fyrst av ødlån, Gjev mer som Samuel, og et stilt og mjukt hjørte, et sånt og tøya, det må vilja høyra til. Ja, gjev mer til at elska så, ja, løyr mer Gjev mer til hjärsta god som stilt og vansligt bøyer, at du skal komma inn og fylla så